Ja, regnet gjør det i Stavanger. Det gjør det ikke i Merida. Her er været ganske fint. Nå skal vi se på plakaten da. Så får vi se om ikke vi får en fin dag her i Merida. Ha en fin dag du også. Bli med i den beste diskusjonen og beste chattegruppen på hele internett. Den finner du på ETV sitt eget nettverk. Adressen er utrolig lett. etv.com. Prøv den. etv.com. Norges beste chat. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arel_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bici_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarel_live. Alt annet finner du på arel_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre TV-sendinger direkte på livestream. livestream.com/aetv-merida. Thank you.